Nei, da, det var ingen som hadde glemt å skru av ringelyden, ringtonen. Det der var jo den gode, gamle, opprinnelige Nokia-tun. Den originale Nokia-tun. Den monofoniske Nokia-tun. For i dag så jo alle ringelydene polyfoniske, ikke sant? Men den husker jeg fra 1996, for da kjøpte jeg min første Nokia-telefon. Den hadde akkurat den lyden. Og vi snakket om det her i musikkpausen, at noen må jo ha laget den komposisjonen. Noen må ha skrivet Nokia-tun. Og tenk deg hvor heldig du hvis du får skrivet Nokia-tun. Fordi at hver gang vi komponerer noe, og det blir fremført offentlig, altså på TV, konsert, radio, reklame, eller hvis du bruker musikken din kommersielt i en eller annen sammenheng, så får du litt penger. Bittelite grann penger får du. Og hvis musikken din da blir brukt veldig mye, så får du mye penger. Og da tenker vi, altså det sånn at Nokia har solgt 440 millioner telefoner hvert eneste år siden 1996. Det blir ganske mange milliarder telefoner. Og hvis du da får ett øre i royalties per solgte telefon, for eksempel, det noen som kjapp i huregning her? Hvor du tjener i året da? 4,4 millioner kroner, tror jeg, i året. Bare fordi at du har komponert den lille snutten der. Da blir du rik, altså, i løpet av mange år. Og faktisk så det en fyr som har komponert Nokia-tun. Han heter Francisco Tarega. Men han visste ikke at det skulle bli en ringetone. For han skrev det en veldig vakker vals på klassisk gitar. Det kan sjekke på YouTube. Søk på Nokia-tun, så får dere opp en mantra som sitter og spiller gitar, klikker dere på det. Så hører dere at han begynner å spille, og så inni der, så det bittelite grann en del av den sangen, Nokia-tun. Så det rett og slett stjert Nokia-tun fra. Ok, vi spiller litt grann på det, så får dere høre. Yeah.
Thank you.
Litt av regnere. På trommer har du hørt Jatsek. På gitar har du hørt Pellet. Og på trommer har du hørt Dag. På Vissvika. Oh yeah! Borgheim. Tiende klasse. Yeah! Vi skal spille et vers til, og så vi rett og slett ferdige, og da skal vi ta helgen. Det skal dere gjøre også. Og jeg håper dere får det utrolig bra, og at vi har bidratt til å gjøre helgen utrolig fint for dere. Ok, siste verset! Your own performance. My own performance. Well, it's another performance. Yet another performance. Yet another one. I guess it's the last this tour. Mm. So it's good. It's as good as the first one. So. 24 konserter I løpet av 10 dager. Det intenst. Så nå det helgen. Og det blir sikkert like intenst. Sånn det. 24 konserter, da blir det ganske tight etter hvert. Så veldig bra. Nei, altså, først og fremst så digger jeg ungdomsskoleelever. Jeg synes det ufattelig morsomme folk. Som direkte og liksom rett fram, altså. Det synes jeg det hovedpoenget mitt, egentlig. Ja. Så jeg fornøyd med deodoranten I dag. Jeg var veldig heldig med den. Og pluggen som du hatt ut. Ja, det tok en liten sånn ballett her. Ja, det sånn som skjer. Det var bra.